favorittdel av settet. Da jeg får være ute her med dere. Og sånn at før vi skulle på turné, så ble det alltid vært sånn at vi må ta en runde med lysmannen. Og så sier han sånn, Dagny, du må slutte å gå så langt frem på scenen, for vi ser ikke deg med det scenelyset. Og så sier han sånn, jo, men jeg ville bare ut blant publikum. Og så sier han sånn, ok, men da får jeg posere deg ute i publikum. Så sånn er jeg opp her. Og jeg tenkte at når jeg først var ute, så skulle vi gjøre en låt i lag. Jeg har jo dere sjunget veldig bra i hele kveld, så dette blir i hvert fall ingen problem. Og det som er så fint er at vi skal gjøre en låt som heter Love You Like That. Og dette har gjort det veldig enkelt for dere, fordi den låten, hvis den ikke har verdensrekord, så har den i hvert fall Norges rekord i hvor mange I love you. Jeg har klart å liksom cramme inn i en låt. Så er dere good to go. Og her ser jo jeg alle sammen, så jeg kan jo følge med på hvem som synger veldig bra, og hvem som er så tenkt positivt her. Ok, så er vi klare, eller? Hva skjer det som skjer? Så for alle dere som ikke har sjunget så